Ja, siste dagen i dag før offentliggjøringen av VM-uttaket kommer. Er det noe du er mest spent på i dag, eller? Ja, det er jo resultatet i dag og blir jo litt avgjørende, så det, vi må ta med dagen i dag og vurdere sammen med resten av resultatet vi har i vinter. Men i dag er det skiathlon, det er jo VM-øvelse som de andre. Er det noen jenter du håper skal overbevise i dag, eller? Jeg håper jo at flest mulig til dem får en god konkurranse og får ut sitt beste, så får vi da se ut ifra det. Det er vel egentlig det jeg håper, vi ikke drar frem noe enkelt navn. Men det er vel kanskje Kristin Sørmerskjæra, Martine Kagen, Astrid som kjemper om siste plassene, eller? Ja, det er noe, de er noe blant dem, så får du vurdere du. Men må kanskje medalje til for å komme til på denne distansen i VM, eller? Nei, det er jo ikke å si eksakt at man må gjøre slik eller slik. Det, vi må ha en totalvurdering utifra det som vi har gjort før i vinter også. Det er, vi er mange grunner, vi legger flere grunner til når vi skal ta ut et lag. Men dagens gullfavoritt heter kanskje Heidi Weng? Ja, utifra det som vi har gjort før i vinter så må kanskje Fjellet finnes i å være favoritt.